Og så videre. Hallo foran skjermen, mitt navn Knut Nærum. Jeg forfatter, dramatiker og tidligere TV-kjendis. Og dette en forkortet utgave av et timelangt foredrag som jeg holdt for Nasjonalbiblioteket i 2016. Det handler, som det vil framgå av sammenhengen, om sirkus. Det skal handle om sirkus i fortida, i nåtida og i framtida. Så jeg må be om største mulige tystnad. Nei, det var ikke det. Våren 2015 så var det ett sirkus som turnerte i Norge. Det var første gang siden 1902 at det bare var ett sirkus. Det ene sirkuset, det var selvfølgelig Arnardo. Sirkus Merano, de har en egen hjemmeside, men den har siden 2014 ønsket velkommen til 2014-sesongen. Før alle planer i verden ble kullkastet i 2020, så hadde sirkusene Arnardo og Agora lagt opp sine reiseruter for våren. De altså Norges to siste turnerende sirkus. Romaner og spillefilmer og tegneserier fulle av sirkus. Det et sted vi forbinder med spenning, med det eksotiske og med romantikk i ordets videste forstand. Klovnen forelsket i luftens prinsesse som kun har øyne for den sterke mannen, eller bak den hvite sminken klovnen egentlig en morder på rømmen. Alt kan skje under telttaket. Utøverne jager stadig større og farligere kunster, og sirkus tar seg godt ut på film. Men det ser ut som om det klassiske sirkuset i ferd med å bli et unntak, og at sirkuset som uttrykksform tar nye veier, som ikke inkluderer store telt, eller for den saks skyld, veier. Jeg har fått utforske Nasjonalbibliotekets samling, og med utgangspunkt i det jeg fant der av plakater og sirkusprogram, har jeg forsøkt å finne ut hva sirkus i Norge har gått ut på. Jeg skal spe på med sånt jeg husker og sånt jeg bare tror, og dessuten så har jeg lest et par bøker. Jeg har lest denne, Sirkusliv av Arnardo. Jeg har lest Skjeggete damer og siamesiske tvillinger av Herman Bertelsen. Og har lest, ikke minst, selveste læreboka, Sirkus i Norge, også av Herman Bertelsen. Anbefales. Jeg vokste opp i Halden og gikk på Os skole. Da vi begynte i fjerde, så fikk vi lov til å gå utenfor stakittgjerdet i friminuttene. Og denne friheten brukte guttene til å gå noen meter bort til grusbanen, for der kunne man spille fotball, der var det mål. Når et sirkus kom til byen, så slo de opp teltet på vår fotballbane. Men vi klaget ikke. Det var for spennende å se teltet bli reist og iblant og skimte den hårete ryggen til en elefant over baklemmen på en dyrevogn. Jeg husker forventningene, de harde stemmene fra folk som jobbet på sirkuset, og ikke minst lukten av elefantbæsj. Jeg husker forestillingene om kvelden med Tordenskjolds artister. Hun som hadde sittet i kiosken sto plutselig på ryggen av en hest. Akrobatene var til å kjenne igjen bak klovnesminken. Hvis man fulgte godt med, kunne man se at det lå hardt arbeid bak det som skulle se lett ut, og det lå begrensede ressurser i det som skulle framstå som overdådig. Som 12-åring hadde jeg blitt blasert, og det jeg håpet å oppleve på sirkus var framfor alt å se at elefantene bæsjet. Jeg kan ikke huske at jeg noensinne gikk skuffet hjem. Sirkus var for familier, og det var for barn. Som regel så gikk vi uten foreldre. Vi spurte hjemme, fikk penger til billett. Det kostet mer enn kino, men de voksne mente åpenbart at det å gå på sirkus hørte til en fullverdig barndom. Noen gikk med familien, mange unger gikk alene, men jeg kan ikke huske å ha sett voksne gå på sirkus uten barn. Dette var altså på slutten av 60-tallet, men lenge før sirkus ble det vi tenker på som sirkus, kunne folk her i landet la seg underholde av omreisende artister. I 1843 for eksempel kunne man gå på det offentlige teater i Kristiania og oppleve, jeg siterer,
en stor arabisk, herkulisk, atletisk og akademisk plastisk kunst- og kraftrepresentasjon I fire avdelinger av Carl Rappo, parentes, kjent som Europas første Hercules, parentes, slutt, samt hans sønn François og akrobaten ved det kongelige teater I Wien, herr Schäffer, samt herr Charles Equilibrist. Det var sirkus, selv om nordmenn enda ikke kalte det ved det navnet. Ordet sirkus fantes som kjent allerede hos de gamle romerne, men de la noe annet I det. Veddeløp, nedslakting av dyr og gladiatorkamper. Den typen sirkus som den romerske satirikeren Juvenal siktet til da han lanserte uttrykket brød og sirkus. Engelskmannen Philip Astley blir ansett for å være det moderne sirkusets far. Det var han som på 1700-tallet innførte manesjen med diameter på 13 meter, som da den minste manesjen hvor en akrobatrytter kan gjøre kunster på ryggen av en galopperende hest. På norsk ble ordet sirkus første gang brukt I 1860 av Sirkus Halvorsen, som var Norges første I sitt slag. Riktignok ikke omreisende. Sirkus Halvorsen holdt seg I hovedstaden, og mye tyder på at Kristiania trengte den underholdning som var å oppdrive. Herman Bertelsen siterer en engelsk turist som skrev dette I 1834. Turisten vil ikke føle seg ansporet til å forlenge sitt opphold I Norges hovedstad utover en dag eller to, for et mer kjedelig og uinteressant sted har jeg sjelden sett. Og når vi tar I betraktning de tomme gater, den mangel på liv som så karakteristisk for andre havnebyer, og det I sommertiden totale fravær av offentlige forlystelser, vi ikke lenger forbauset over at reisende forlater staden så snart de har gjort de nødvendige forberedelser. Sirkus handler om stas og umulige kunster. Stasen viser seg I paljetter og strutsefjær, og purpur og gull, eller I hvert fall gullmaling. Den viser seg I språkbruken gjennom den stendige pukkingen på kongelighet. Hun som balanserer på hesteryggen sirkusprinsessen. Sirkusdirektøren I flossatt olivkjole ser ut som en engelsk lord på revejakt, og orkestret spiller ustanselig fanfarer som om kongen til enhver tid på vei inn. Sirkus stedet hvor vanlige mennesker for en kveld kan oppleve det samme som tidligere tiders kongelige hadde rundt seg hver dag. De prangende dekorasjonene, orkestret, jøglerne og menasjeriet. Sirkus glamour for folk flest, presentert av mennesker som ikke tjener spesielt godt og som bor I campingvogn. Det handler om det eksotiske. Ikke bare elefanter og zebraer, men også menneskene. Regelen for sirkusartister som for tryllekunstnere, at alle navn bør bli italienske, hvis det ikke var det fra før, og slutte på bokstaven I eller O. Slik ble serpingen Arne Otto Lorang Andersen til slangemenneske og tryllekunstneren Arnardo, og gebrokket norsk sirkusets offisielle språk I Norge. Selv Arnardo brukte det, som om Østfolding ikke eksotisk nok. Grensen for hva som regnes som eksotisk har åpenbart flyttet seg. I 1953 presenterer Arnardo en akrobat som fremfører sine kunster, og jeg siterer, «Så stilfullt og elegant at man nesten kan se at artisten fra Sverige». Men selv om grensen for hva som eksotisk flytter seg, det påfallende hvor lite sirkuset forandrer seg. I stedet dyrker det sin egen tradisjon og historie. Det tilbyr de samme slags kunster år ut og år inn. Dyr, akrobatikk og klovner. Her Sirkus Empress I 1949. Hester, akrobater og klovnene Bird og Bird. Og vi kan sikkert gjøre oss lystige på bekostningen av Toto Brasso med sine dresserte gjess. Men et nummer med det navnet kunne man like gjerne sett på Arnardo I fjor. Og jeg merker at jeg får lyst til å se det, forutsatt at gjestene blir forsvarlig behandlet.
Circus Merano I 1977, Shetlandsponnier og hunder, akrobater og de festlige franske verdensklovner, Bocchi, Randell og Co. Arnardo, 1995, hester, akrobater og klovner. Ingen forandring å spore på 46 år. Siden 1970-tallet har sirkus handlet om sirkus før, slik alle julefeiringer har som sitt eneste mål å gjenskape tidligere juler, slik sommerferier skal ligne på barndommens sommerferier, og slik Star Wars The Rise of Skywalker, som gikk på kino I vinter, en film som handler om hvordan det var å gå på kino I 1977 og se Star Wars den gangen, riktig nok supplert med noen 2020-grep. Universet består ikke lenger utelukkende av fantasivesener og hvite menn. Utover 1900-tallet blir sirkuset stadig mer opptatt av å formidle sin egen tradisjon. Sirkus Empress forteller I 1949 at det Norges eldste ambulerende sirkus. Her under ledelse av sirkusdirektrisen fru Anna Leonardi, født Mundling, gift med den norske akrobaten Leonardi, hennes tidligere partner på selveste Ringling Brothers Circus I Amerika, som Les Leonardis. Sirkus handler om mytedannelse, og ingen har dannet myter som Arnardo, vår egen Barnum. Han rømte med Circus Empress som guttunge, levde som slangemenneske, tryllekunstner, trapesartist og hypnotisør til han grunnla sitt eget sirkus I 1949. Som barn rakk jeg akkurat å se ham og få en dame til å sveve midt I manesjen, med nakken på ryggen av en pinnestol og kroppen liggende strak ut I lufta, hvilende på ingenting. Jeg så det, og jeg tror det fortsatt ikke. I 1995, da programmet var blitt stort og glansa, Arnardo landets eldste sirkus, og dets fremste attraksjon gubben selv. Og vi ser det samme på plakatene. I 1972 handler det om institusjonen Circus Arnardo, størst I Norden med det flotteste teltet. Jubileum markeres, nostalgien bevisst. Dessuten det merkelige slagordet morskap uten barskap, som om man var bekymret for at publikum skulle utebli hvis de ikke kunne få seg en pjolter I teltet. To år senere mannen blitt sirkuset. Så fortsettelsen blir et mål I seg selv, og Circus Arnardo føres videre av nye generasjoner, som også kaller seg Arnardo. I 1969 bruker Circus Bernie, som den gangen var det andre store norske sirkuset ved siden av Arnardo, programmet til å fortelle om sin egen historie og om arvefølgen I ledelsen. Da Circus Merano startet så sent som på 70-tallet og ikke hadde noen historie å se tilbake på, så var han dermed nødt til heller å satse på kjekk direktør. Markedsføringen av sirkus og hvilke kanaler som brukes bærer preg av sin tid. Denne plakaten trykket separat for Circus Globus forestillinger I Stavanger I 1915. Det en av flere ting som skiller den fra Circus Meranos plakat for 1978-sesongen. Her står det, se dagspressen hvis du vil vite hvor og når du kan se sirkuset. Circus Globus lagde sin plakat 63 år tidligere for et Norge hvor de færreste så dagspressen. Avisene var for de rike, og folk flest fikk vite det de trengte å vite på byen, på folkemunnet og på veggene. I våre dager hvor ordet dagspressen begynner å tømmes for mening, Arnardo til stede på nettet på arnardo.no, og I 2011 ser vi at Arnardo trykker opp løpesedler med QR-kode. Og I 2020 Arnardo på alle store sosiale medier, med et mulig unntak for TikTok, som jeg ikke klarte å undersøke uten å måtte opprette min egen profil på hver måte på research. Med tida har sirkus I Norge blitt mer internasjonalt, og da særlig østeuropeisk. I dette programmet for Circus Rex fra mellomkrigstiden, hvor apen Gubi, en av Tarzans nærmeste venner, var hovedattraksjonen, presenteres ledelsen som består av norske navn. Løken Løvholm,
Løken, Strømvisberg, Sundløf og Gant. Sirkuset altså både Norge og verden. Sirkus betyr at byen du bor i får verden på besøk. Varietéen i studentersamfunnet. Stort, nytt, internasjonalt artistprogram. I Kellos kraftakrobater var riktig nok turnere fra Kirkenes, som også hadde sitt eget sirkus like etter 2. verdenskrig. Sirkusene var tidlig ute med den utviklingen som håndverksfagene har vært gjennom de siste 10 år, hvor norske ansatte gradvis har blitt erstattet av østeuropeiske kolleger. I sirkuset har denne endringen tilsynelatende skjedd på en avslappet og broderlig måte. I 1995 sier Arnardo, vi er Norges sirkusfamilie, og her er våre nøkkelpersoner. Med østeuropeere som ledere for de fleste faggruppene. Men det har alltid vært vanskelig å drive med sirkus i Norge, og vanskeligere har det blitt. Sirkus Norge gikk dukken i 1931 og ble overtatt av fru Anna Leonardi i Sirkus Empress, som i sin tur ble nedlagt i 1959, altså sirkuset, ikke fruen. Sirkus Merano har som nevnt dratt opp teltpluggene for godt. Sirkus Berni la ned i 1979, men lever videre nå i form av teltleverandøren Maxitelt AS. Sirkus Agora gikk konkurs i 2008 og igjen i 2009, gjenoppstod for annen gang som show i fornøyelsesparken Tusenfryd i 2012, og var tilbake på turné i 2017, samme år som Sirkus Sorba måtte gi opp etter 23 år på veien. Så sirkuset har alltid vært i trøbbel. Det har vært i kamp, med loven, og været, og veiene, og lensmannen, og mørkemenn, og iblant også hverandre. Arnardo henvender seg til sitt publikum her i 1953-programmet. Ikke bare siterer han Juvenal, romeren, han forteller også om vanskeligere tider i 1953. Med hans egne ord, strammere restriksjoner, vanskelige kommunikasjoner og uberegnelige værforhold. Han har både lovverket, infrastrukturen og været mot seg. Likevel avslutter han med at det er gleden som driver ham og sirkuset. Direktør Jan Kjetil Smørdal i Sirkus Agora skriver det samme i 1998, 45 år senere. Det er ikke lett, men det er gleden som driver oss. På et tidspunkt ble vi mer vare for hvordan dyra har det. Og så begynte vi å beskytte dem med lover. Allerede i 1899 ble sirkusene beskyldt for dyreplageri i en debatt som handlet om hvorvidt sirkusene burde betale lavere avgift enn gjestene, musikere og teaterforestillinger. Mens en motdebattant den gangen påpekte at sirkushester er flottere dyr enn de slitne drosjehester som sabber omkring i byen. Det er riktig. De sabbet. Når det er blitt vanskeligere å drive sirkus, skyldes det ikke bare lovpålagte begrensninger for dyretransport. TV må som vanlig ta sin del av ansvaret. Det er blitt for mye å se på hjemme. Og nå bruker vi ordet sirkus om kaos og ståk og ubehagelige tilstander. Sirkus står, i hvert fall rett språklig, for fortida, og det finnes ikke noe så harrig som det folk flest likte for noen år siden. Kanskje lukta er et problem. Det lukter ikke av folk lenger, og røykerne har begynt å skamme seg. Og da er det ikke nødvendigvis sånn at du vil betale for å sitte et sted hvor det lukter av levende dyr og avføring. I en eller annen form vil sirkuset alltid eksistere, men ikke nødvendigvis som omreisende underholdning i telt, hvor du på en god kveld kan se elefanter gjøre fra seg. Det klassiske sirkuset kan derimot ikke klare seg som en kunstform for de få innvidde, sånn som klassisk ballett og poesi og rockabilly. Det sirkuset må være bredt og folkelig for å overleve. På den annen side finnes nysirkusimperiet Cirque du Soleil med sine 4000 ansatte. Det har turnéensembler med lange opphold på hvert spillested og med permanente show i Las Vegas. Folk kommer til dem.
Det svenske nycirkuset Cirkus Sikør holdt til I Fredrikstad I en måned I 2011, og I den anledning ble denne gratisavisa laget, og her står det, nesten riktig stavet, «Hva kan næringslivet lære fra nycirkusartister på en måte som kan få kulturministre til å gråte av synergiglede?» For at ingen I næringslivet vil antagelig ha lært noe av en elefanttemmer, selv om de kanskje burde. Jeg har en siste teori om hvor sirkuset blir av. Det allerede blitt en del av oss. Det sirkusaktige en del av hvordan vi lever, og særlig unge mennesker. Vi reiser mer, og vi drar lenger, I hvert fall fram til mars I år. Vi dekker vårt behov for det eksotiske ved å flytte på oss, I stedet for å la sirkuset komme til oss. Vi står selv for mye av den ekstreme fysiske utfoldelsen. Vi klatrer og dykker og svever og surfer og offpister og paraglider og parakiter. Vanlige mennesker gjør ting med kroppen som tidligere var forbeholdt omreisende underholdningsartister. Du trenger ikke lenger betale for å se den tatoverte mannen. Han jobber på din nærmeste kaffebar. Vi går ikke lenger mann av huset for å se sterke menn, men ditt lokale helsestudio fullt av dem. Vanlige folk henger I kroker som terapi og avrusning. Unge mennesker balanserer på line og jonglerer I parkene. Det sirkusaktige blitt demokratisert. Vi nå vårt eget sirkus på samme måte som vi utfører våre egne post, bank, reisebyråtjenester, og dermed blitt vår egen bank, vårt eget postverk og reisebyrå, og I det siste også har vendt oss til å ekspedere oss selv I butikken. Vi kan ikke leve av å klippe håret på hverandre, det noen som sier, men det snart det eneste vi ikke gjør selv. I hvert fall så lenge frisørsalongen åpne. Jeg vil avslutte dette foredraget med Mr. Adams og simpansen Ulla, som kunne oppleves på Circus Bernie I 1951. Mr. Adams presenterer her den amerikanske televisjonsskimpans Ulla. Hvis det Mr. Adams som sitter bakerst på bildet og presenterer skimpansen sin, så har han gjort en god jobb med å barbere henne. Men han burde kanskje heller gitt seg selv en omgang med høvelen. Det hele gir først mening når man innser at Mr. Adams ikke med på bildet. Det vi ser den amerikanske televisjonsskimpansen Ulla bak og et anonymt barn foran. Så for en gang I sirkussammenheng så det utvilsomt dyra som kommer best ut. Både Arnardo og Agora har utsatt sin turnéstart denne våren, og vi krysser fingrene for at de snart kommer seg tilbake på veien. Takk for meg.